a champion, a champion. I got tons of soul on my true collective ball. Famous, also famous, number one desirable. God dag, hjertelig velkommen tilbake til siste dagen sin. I dag skal vi ut og ta noen syke bilder. I got change to throw, I don't care about no goal. Better, so much better, flipping incredible. Always on the show, so they know that I still got it. And I never feel sorry, yeah, to fuck the world. This is me, I'm so royal. And you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Hello, Mike. This is me, I'm still on it. Cause you all wanna be loved. Yeah, you all wanna be loved. By a champion, a champion. When I hear him come like my fuse and then ba-bum. Later, see you later, I'm about to blow this up. You can sing my song if you want, I know you want it. It's always kinda funny, yeah, cause you, I know I'm a superstar in the sky to lead you on. Haters gonna hate us, a proof of how they love. They can bring me down, nah. They are jealous, a million my umbrella. Yeah, they love me so. This is me, I'm so royal. And you all wanna be real. Hvor jeg er her på Nøttøndre, så spiste vi litt lunsj. Og så tok vi bussen til Bondi Beach. Og der borte, der var det endelig blitt litt grått vær. Fordi nå er vi liksom i høstperioden faktisk. Her nede i Australia, som var liksom, vi gikk fra Bali til høst, og så skal vi tilbake til Dubai neste stasjon. Tilbake for andre gang i år, men bare en dag. Og der er det jo på vei til å bli 50 grader varme igjen, så det er, ja, uansett, en liten værklimaforandringsdigresjon, men det går bra. Etter det, så når vi fikk tatt litt bilder og sånn, selv om det var grått å vinne det, så dro vi også på kino, fordi den nyeste Marvel-filmen er jo ute, Guardians of the Galaxy, Volume 3, den var veldig bra. Se den hvis vi kan sette den. Og nå er vi tilbake i byen og skal bort til Oakland en siste gang og få tatt noen bilder med kameraet før vi stikker til Dubai.